Hei og velkommen til Matkanalen. Jeg Mona Berntsen, og i dag skal jeg lage en av mine favorittsalater. Jeg tenker nå å starte med å marinere kyllingen, så den kan stå ganske lenge og bare få godgjort seg. Og her er det også det tid som gjelder. Jo lengre den står, jo bedre blir den, jo mer smak får den. Og da liker jeg å ha yoghurt også, med alle krydderne. Jeg synes det gir en ekstra sånn creamy tekstur, og det gjør kyllingen litt mer saftig. Og så har jeg gjort klart her koriander, persille og litt hvitløk. Og så har jeg gurkemeie, ingefær og kanel. Og så har jeg bitte litt av et krydder som heter radalhnut, som jeg bruker mye, som egentlig du ikke trenger. Det er egentlig en blanding av alle de marokkanske krydderne jeg liker å bruke. Men jeg adder den litt for det, for den har litt ekstra spice som jeg ikke har her. Så den kan du også sløyfe om du ikke har det hjemme. Så jeg adder alle de. Så tar jeg bitte litt cayennepepper, kamon, spisskummen og paprika. Adder også litt salt. Og bare blander det sammen. Og da skal jeg bare blande kyllingen inn med dette. Den er satt på plastfolie. Nå kan egentlig den bare stå og godgjøre seg i kjøleskapet så lenge du har tid. Jeg er veldig glad i søtpotet, og synes det er perfekt i salaten. Så her bare skreller jeg den. Noen ganger når jeg ikke har så mye tid til å lage mat, så pleier jeg å bare putte en søtpotet i ovnen, og drysse over med salt, pepper og rosmarin, og bare spise den sånn. Jeg synes det fyller godt og gir meg god næring der og da. Så vet dere, i en hektisk hverdag, hva jeg pleier å gjøre. Rosmarin, bittelitt olivenolje på. Rører det litt sammen. Så pleier jeg også å ta litt mer olivenolje etterpå når de er ferdige. Så setter jeg det i ovnen, og så skal jeg lage quinoa. Jeg bruker veldig ofte quinoa i stedet for couscous, selv om couscous er veldig kjært i vårt marokkanske hjem. Men quinoa har mer næring og mer proteiner og fiber, så jeg liker veldig godt å bruke det i mine salater. Så det eneste du gjør da, er å ta opp i en del quinoa, litt mer enn to deler vann. Og setter den over med lokk i ca. 15 minutter. Her har jeg finhakket en halv rødløk og en halv gulløk. Jeg liker blandingen av begge, jeg synes de gir veldig god smak. Jeg skal bare steke det i litt rapsolje. Så liker jeg da å blande inn litt sambal oleik, som ser sånn ut, som er en chili paste. Også litt pulbiber, som også er chili flakes. Så hvis du ikke liker sterkt, så kan du bare scrappe begge to og bare steke løken med litt salt og pepper. Og så er det også litt paprika for farge og smak. Blander det bare inn sammen mens det fortsetter å steke litt til. Da er quinoaen klar. Og så liker jeg å ta litt kokosolje oppi. Jeg synes det lager en liten sånn... godt å smake litt kokos oppi her. Så får den også blanda seg ut litt. Blir ordentlig fluffy. Og nå skal jeg bare blande inn løken her. Og blander det inn i quinoaen. Den er like god varm som kald. Nå er straks alt ferdig. Nå har jeg avokadoen igjen. Skal bare skjære den opp. Så er jeg veldig glad i appelsin til mye, så jeg tenkte jeg skulle ha noen skiver på siden.
Da blander jeg inn litt rucola eller annen type salat som du liker inn i quinoaen. Så lemper det over i bowlen jeg har lyst til å bruke. Da er kyllingen klar. Vanligvis når jeg lager mat, så liker jeg å lage ganske mye, så jeg har til resten av uka eller flere dager i forveien, så den salaten her kan du gjerne lage mye av, og bare ikke da putte opp i appelsin, avokado og rucola. Og bare ha det separat, og så blande det sammen når du skal spise det. Eller så kan du egentlig lage det sånn at alt er i hver sin Tupperware-boks, absolutt alt her, og når du skal spise det, så blander du alt sammen. Litt kanel på toppen av appelsinene. Så strø over med granateple. Og da er den klar til å spises. Den skal jeg spise helt selv, hele denne bollen.